Vi vet lite om hvordan et normalt sykdomsforløp for ME ser ut. Det finnes veldig få studier, og studiene er ofte på pasienter som bare har utmattelse, og ikke alle de andre symptomene man må ha for å få ME-diagnose. Få studier følger pasientene mer enn 3 år, og mange med ME er syke mye lenger. Våren 2019 laget ME-foreningen en spørreundersøkelse om forløp, og hva ME-syke opplevde innvirket positivt eller negativt på forløp. Man antar at det er mellom 10.000 og 20.000 ME-syke i Norge, og 5.822 svarte. Det er mellom halvparten og en fjerdedel av alle med ME i Norge. Dette er noe av det vi fant. ME varer lenge. 3 av 4 som svarte hadde vært syke i mer enn 8 år. Noen hadde vært syke i mer enn 33 år. Blir det flere med ME? Svarene antyder at det har skjedd en økning i antall tilfeller. Det er 2 topper som samsvarer med influensaepidemier. Sydney-influensaen i år 2000 og svineinfluensaen i år 2009. Vi vet ikke om nedgangen de siste årene er reell, for det tar ofte 5 år å få ME-diagnose, og personer uten diagnose har nok ikke fått høre om undersøkelsen vår. ME er en alvorlig sykdom. Mild ME betyr at funksjonsnivået er redusert med minst 50%. Pasienter med moderat ME er bundet til hjemmet og har stort behov for hjelp. Alvorlig ME betyr at den syke er sengeliggende, og svært alvorlig at de er pleietrengende. 3 av 4 som svarte på undersøkelsen, sa at de hadde moderat eller alvorlig ME. Bare 1 av 4 hadde mild ME. Det er vanligere å bli sykere enn å bli bedre. 13% svarte at de hadde blitt jevnt bedre. 21% hadde opplevd å være stabilt dårlige eller bare ha små svingninger i forløpet. 29% hadde opplevd store svingninger gjennom hele forløpet. Og 35% fortalte at de hadde blitt stadig sykere. Aktivitetsavpassing virker. Det mest karakteristiske symptomet ved ME er at pasientene blir sykere i lang tid av å anstrenge seg mer enn de tåler. De som svarte, fortalte at for høy aktivitet var den vanligste årsaken til forverring. Det som bidro mest til bedring, var å tilpasse aktivitetsnivået til tilgjengelig energi, også kalt aktivitetsavpassing. Aktivitetsavpassing er en mestringsstrategi som går ut på å balansere aktivitet og hvile for å unngå forverring. Mange sa at det var vanskelig å finne en balanse. Det handlet både om mangel på hjelp, omsorgsoppgaver og krav fra Nav. Du kan laste ned denne og andre av ME-foreningens rapporter fra ME-foreningens nettside me-foreningen.no.